De sju søstre er en fjellformasjon på øya Alsta i Alstahaug kommune i Nordland. Formasjonen er lett synlig på kysten av Helgeland og består av sju topper som skal forestille de sju søstre, mest sannsynlig etter sagnet med samme navn. Fjellrekka har tidligere også blitt kalt for Horva, fordi formasjonen kan ligne på ei horv som ligger med taggene opp. Det er merket løyper opp til hver enkelt topp, og også mellom toppene. Mange foretrekker å starte i søren når de går opp alle sju toppene. Dette kommer av at ruta mellom Kvasstind og Tvillingene er den lengste mellomtoppsetappen, og at det føles lettere å ta denne tidlig på turen enn mot slutten. Turistkontoret i Sandnessjøen deler ut diplom for bestigning av alle toppene, hver for seg eller alle på samme tur. De sju søstre er også navnet på et opphavssagn om dannelsen til fjellformasjonen. Det finnes utallige varianter, og her får vi høre én. Sulis-kongen hadde åtte viltre døtre. Kongen var streng og nekta døtren å være ute. Da han sovna av en kveld, lurte de seg allikevel ut. De skulle ned til kysten for å danse og bade. Hestmannen ble forelska i Lekamøya og bestemte seg for å røve henne den natta. Søsteren får øye på hestmannen som kommer jagende og tar på flukt sørover alt de orker. De gir så opp, utmatta, og kaster seg ned på Altstein, mens den eldste av dem, Lekamøya, klarer å flykte videre. Hestmannen bestemmer seg for at i stedet for at hun skulle få slippe unna, så vil han heller se henne dø. Kongen i Sømnafjellet ved Brønnøysund, Skarsfjellgubben, ser at hestmannen tar etter buen sin og kaster hatten i veien akkurat idet pila er på vei mot Lekamøya. Pila traff hatten, som falt ned på torget rett sør for Brønnøysund, med et stort hull igjennom. Mens pila endra retning og falt ned i havet ved Vikna. Lekamøya kom seg til sørspissen av Leka før sola kom opp og alle ble til stein. En annen variant av sagnet går ut på at Sulis-kongen sine døtre skulle gå på dans, og at kongen i den anledning fikk Dønnamannen til å følge dem for å beskytte dem mot farer på ferden. I løpet av festen blir Dønnamannen full og sovner. Dermed kan han ikke beskytte Lekamøya mot hestmannen, og hun ligger på flukt sørover. De siste syv søstre danser videre i det sola kommer opp, og alle blir til stein. Dønnamannen synes svært godt ifra Leirfjord. Han ligger på rygg med hendene kneppet over brystkassa, mens på andre siden av fjorden har søsteren stivna i dansen. Helgelandsbrua er en 1065 meter lang skråkabelbru som forbinder kommunene Alstahaug og Leirfjord i Nordland. Brua krysser Leirfjorden mellom fastlandet og øya Alstein og gir Sandnessjøen fergefri fastlandsforbindelse. Brua er bygd som en tofelts vei med ett gangfelt. Bygginga av brua starta i 1989, og den ble åpna i juli 1991, og var bomvei til den var nedbetalt 27. mai 2005. Den er også en del av fylkesvei 17. Brua har i alt 12 spenn, der hovedspennet er på 425 meter. Seilingshøyda er 45 meter og laga av betong. Alle pilarene er bygd med klatreforskaling, også de to hovedtårnene som bærer fritt frambygg-delen. Brubanen er betydelig slank i horisontalplanet, bare 40 cm i tykkelse på midten og 1,2 meter i ytterkant. For hvert kabelfeste går det i tillegg bjelker på tvers under brubanen. Kablene er festet til brubanens ytterkant. Forankringen til kablene ligger i et prefabrikert element som igjen er støpt inn i betongen på undersiden av overbygninga. Hovedtårnene er 138 og 127 meter høy fra havoverflata og til toppen. I tillegg er det nordligste tårnet fundamentert ned til en dybde på 30 meter under havoverflata. Tårnene er 6 meter brede sett fra siden av brua, og 2,2 meter på det smaleste sett på tvers av brua. Helgelandsbrua ble prisbelønt i 1994 med FIP Outstanding Structures
Den ble i 2010 kåret til Norges vakreste bro av Teknisk Ukeblads nettlesere med 24% av stemmene. Brua ble konstruert av Eljarn Asbjørn Jore i Aas Jacobsen AS i samarbeid med det tyske konsulentfirmaet Leonard André und Partner. Når du er tung til sinn og det er mye vind, været rår og det er ikke mulig å dorge. Da er det godt vi har Radio Nord-Norge. Petter Dass, de fleste kjenner navnet, men lite visste jeg at han faktisk var fra Nordland. Teologen og dikteren var født i 1647 på Nordherøy, som da i dag kan være både i Herøy og i Dønna kommune. I 1673 ble han kapellan på Nesna, der han kjøpte opp storgården Strand ved innløpet til Ranafjorden. Han var også sogneprest i Alstahaug fra 1689 til han døde i 1707. I tillegg til å være prest drev han også med fiskehandel. Fra 1689 drev han med salg av tørrfisk til en verdi av over 3000 riksdaler årlig til den tyske kjøpmannen Gert Meyer i Bergen. Han Petter Dass hører til blant de mest kjente såkalte svarteboksprestene. Og det ble dermed sagt at han ikke hadde noe skygge. Den tok nemlig djevelen i bytte da de ferdige kandidatene forlot presteskolen i Wittenberg. I folketrua var rektoren for denne skolen nemlig djevelen selv, og han forlangte en fra hvert kull som sin andel, enten den som var sist uteksaminert eller den som ble valgt ved loddtrekning. I dette tilfellet falt loddet på nettopp han Petter Dass, men han narret djevelen med å si «Ikke ta meg, men han som kommer bak meg!» Djevelen gjorde så, men det var altså skyggen hans han fikk tak i. Bortsett fra de årene Petter Dass studerte i Bergen og i København, bodde han hele livet i Nordland. Han er mest kjent for salmen «Herregud, ditt dyre navn og ære», og for det tidlige topografiske verket «Nordlands trompet», som beskriver landsdelen. Petter Dass museet i Alstahaug er tilegnet dikterpresten. Museet ble etablert i 1966 og er en av 18 avdelinger i Helgeland museum. I 1999 ble stedet Alstahaug valgt til Nordland fylkes tusenårssted, og museet sto sentralt i utviklingen av det. Da vet man hvem som har bodd her. Det var jo Torolv Kjellønsen som var høvdingen, liksom den kjente fra sagaen. Ja. Og med slekt til Island. Og man kom vel egentlig fra Nordvestlandet. Så hadde han rømt hit, eller? Nei, han var jo dette med kongens mann i, kan jeg si, i distriktet her. Så det var jo små kongedømme på en måte. Ja. Ja. Så man har jo letet og prøvd å finne ut hvor høvdingesettet lå. Nærmere bestemt, det har man jo ikke helt funnet ut, men i det her området her på Sandnes. Ja. Så det var jo bakgrunnen for at man da fikk reist det her vikingehuset og hadde den seremonien med ambassadører. Ja. Så, du sa i stedet at du tror at det var i 1993 at det ble bygd. Ja. Da var du... Du, Helge, hva er din rolle i dette? Jeg vet jo at du er veldig, veldig interessert i lokalhistorie. Ja, jeg er jo vokst opp her.
På det, i det hvite huset der. Ok. Så det ligger nærmest meg i det, altså det. Men det er jo restaurert i forhold til det da. Så da var jo mye av det her området var, var en del av den tyske vernemakten. Det var jo brakke og anlegget bortover jorda her. Så bor jeg oppe i det røde huset der oppe i, du ser så vidt, du ser et blått. Ja. Et eller annet som henger på terrassen. Og du har nesten ikke flyttet hjemme derfra? Nei, jeg har jo vært her, var jo nede i Oslo og studerte. Ja. Og så flyttet jeg hjem, for mor min var jo enka og bodde der og jobbet i byen. Altså. Ja. Så jeg var jo hang i kjørtene på henne, kan du si. Ja. Så er jo vi drev jo kriga, vet du, sånne ungene etter krigen, de var jo veldig sånn opptatt av krigen og for å lete patroner oppi strøket her. Hvordan årstall er du født i? Det er født i 1945. Ok, ja. Så da er jeg egentlig krigsunge. Ja. Da lå alle infrastrukturen og sånn, lå fortsatt her etter? Nei, det ble jo revet etter hvert, og her lå jo en stor gård, altså Messjordgården her borte. Ok. Så den er jo, det første var det kommunen, så det er den, og så, så nå er det Torostein, som er en stiftelse, og de har fått overta den. Ja. Så de disponerer den og vel eier den også. Og der vil dere lage museum? Ja, vi kan jo kanskje gå ned til det området som vi har gjennom historielaget har prøvd og gjennom en interessegruppe som har vært nedsatt for cirka tre kvart år siden. Ja. Og så er det ledere og skal prøve og så bring denne museumstanken videre. Og først det som skjedde, nå ble det litt. Ja, det går bra. Fly må vi ha, ja. Ja, vi har jo stokka ikke så langt herfra. Ja. Ja, det som skjedde, det var jo at vi Telenor la ned sin virksomhet etter hvert her i Sandnessjøen. Ja. Men de forlot et museumssamling, et hele museum i Sandnessjøen. Den ble avviklet. De sluttet å betale leia. Ja. Og så fant kommunen ut at nå skulle de hive ut. Leietakere. Ja. Ok. Så, og vi drev en lang kamp, 6-7 år, og uten å få kommunen over på en ordning der vi kunne fremdeles ha den samlingen og det museet i bygget. Det, altså, inventaret står jo ennå der, de har ikke greid å fjerne. Nei, akkurat. Så sånn er det. Ja. Men når vi har nå gitt opp og sagt at ta det, altså kommunen må bare ta samlingen. Vi fikk jo først overført den til Alstaug historielag, men så vi har ikke ressurser eller muligheter for å plutselig bygge opp et nytt museum. Så når vi ikke fikk det grønnbygget som var et gammelt skolebygg. Ja. Men spesielt da, så kom saken med sykehusplassering, og du kommer kanskje til det. Ja, den har jeg hørt. Men du, kan vi gå bort til steinen først? Det er jo den man legger merke til. Ja. Vi går jo langs et langhus som, er det en 50 meter det huset? Det tør jeg ikke si, men vi kan finne det ut. Nei, så fascinert av den steinen, for den er jo utrolig dramatisk, den innskriften som står. Ja,
Bruker du trappa, eller? Vi kan godt stå her nede hvis vi får lov. Ja. Torold senter minne om Torold Kveldulsson. Ja. Og han ble faktisk brent inne her på Sandnes. Han ble brent altså, inne? Ja. Det var reaksjonen fra han som samlet Norge, Harald Hårfagre. Ok, ja. Og så det var litt leisak, altså. Hva var den reaksjonen på? Nei, han ble for mektig. Han hadde jo skattlegging her og lenger nord. Og etter hvert ble en torn i øyet på Harald Hårfagre. Ja. Så. Kom han hit selv, han Harald Hårfagre, eller? Ja, det er litt usikker på om han... Han gjorde vel... Jo, jeg tror han gjorde det. Ja. Jeg har ikke fått oppdatert meg helt. Nei. Selv om han gjentar ting. Ja. Tenk for seg. Jeg tror så 78 år, så... Ja. Men den gården til han Toralf, den lå den her? Ja, altså, det må ligge her i strøk, og det er gjort noen utgravinger. Men man vet vel ikke helt hvor den har ligget. Den kan ha ligget lenger øst. Man har jo peket på den gamle... Fogdgården som ligger over veien her. Ligger over veien, ja. På andre siden der. Ja. Altså, i det strøket altså, på, står det at jeg har funnet noe sein i fjøsfundamentet. Altså. Ok, ja. Så det er ikke funnet noe her som... Nei, jeg kan ikke peke på noe i farta som er funnet akkurat her. Men det var jo store hauger, altså. Noe har jeg vært undersøkt, og noe er lik fremdeles, liksom som magasin, kanskje. Men denne historien er jo den som fascinerer meg, for at nå er jo det oversatt til norsk, men her står «Nornene er meg grumme, for tidlig tok Tors fader Torolf til Valhals sal». Er det sønn som skriver det? Det står Kveldulf. Kveldulf. Ja. Han Kveld, ja, det var jo faren. Ja. Han heter jo Torolf, han heter jo Kveldulfsson. Ja. Og jeg mener han en Kveldulf var igjen på Island, men du kan jo lese mer om det her i sagaen. Men det høres så fantastisk ut på islandsk, eller på nordlandet. Ja. Bulvar i Nordnana. Fantastisk. Ja, ja. Ja. Jeg har diskutert det der med de i Haugesund. Jeg har datteren min i Haugesund, og om det her, at de ikke vet at han Hårek hadde tatt livet av ganske mange. Ja. Det liker de dårlig på. Han er Hårfagre. Ja, tror jeg får det. Ja, så han har Harald Hårfagre. Ja. Ja, riktig. Ikke faren, altså. Men hva til ble steinen røst? Ble den røst samtidig så bygget? Jeg har...